Og der vet jeg at det var mange som svingte litt på svansen, for det svingte ordentlig av den låta. Og selveste mannen bak den sangen sitter jo her nå. Oi. Alexander Rybak. Wow. Velkommen til oss. Velkommen. Veldig, veldig hyggelig. Endelig så stas. kom du på besøk til Opp og Hopp. Ja. Nå har vi forsøkt, men du er en opptatt mann. Men jeg elsker radio, for da trenger jeg ikke å greie håret eller noe som helst. Da kan jeg bare Stor fordel. komme som jeg er. Det kunne godt ha vært TV, for du ser helt ordentlig ut. Takk. Selv om jeg bare sitter i bokseren hos dere. Bare sitter i trusa. Det er jo ikke. Det vil ikke mamma like. Vi skulle bli enige om at du ikke skulle nevne det. Neida, jeg gjør ikke det, altså. Men det er veldig fint, og da kan man bare konsentrere seg om å prate. Ja. Og Alexander kanskje- Rybak, skulle du si noe, Nissa? Ja, prate og kanskje synge litt, og kanskje spille litt. Ja. Musikk er det jeg gjør. Det Jeg synes i håper det jeg hele tatt at alle har absolutt alle har hvert sitt talent. Enten det er å kjøre sykkel, eller å bake, eller å spille musikk. Og jeg synes alle må bare finne sitt talent og dyrke det så mye som mulig. Og jeg elsker å spille og synge og lage musikk, og da vil jeg selvfølgelig vise det også. Mer eller mindre på programmer som det her. Så bra sagt, Veldig. og det er helt riktig. Hold på med det dere synes er gøy. Ja, nettopp. Men hvor tidlig, altså Alexander Rybak, jeg må bare si, for de som ikke helt klarte å plassere deg, av kanskje de minste barna, så er jo du mannen bak Fairytale også. Ja, veldig gjerne Den skal vi det. selvfølgelig høre etter hvert. Og da ble du kjent for masse mennesker over store deler av verden på et blunk. Det var nesten en milliard mennesker. Ja, det er jo hundrevis av millioner. Hele Europa, da. Det heter jo europeisk sangkonkurranse, ikke sant, oversatt til norsk. Vet du hvor mange som så på? 130 millioner, cirka. Det er mer enn nok. Og det er et sånt tall Jeg man har ikke ikke klarer å besøkt skjønne. alle ennå. Men hvordan var det å være en ung gutt, og så plutselig vinne Melodi Grand Prix? Det var veldig gøy. Jeg var jo ikke ung gutt lenger. Jeg tror det er flere unge gutter som hører på det programmet enn jeg var ung. Men jeg var en ung mann, da, kan man si. Hvor gammel var du? 20 og et halvt. Det er en 22 ung var jeg mann, vel. da. Ja. En ung mann. Ja. Så absolutt. Jeg ble jo kastet inn i det, som det heter. Men samtidig så ble jeg ikke det heller. Jeg husker at da jeg var 8-9 år, så mens alle andre hadde friminutt og sånn, og koste seg, så satt jeg friminuttet og øvde på autografen min. Det synes jeg var morsomt. Så jeg forberedte meg mentalt, da. Altså, rett og slett så var jeg veldig inne i dette her. Så i den mange, hadde du mange år. inne, autografen kunne du litt Ja, øve på den. og så øvde jeg i 3 timer hver dag. Det synes også mange andre barn var rart. Da du var 8-9 år gammel. Ja. Hvor tidlig begynte du med musikk da? Jeg var vel 6-7 år. Og hvordan ble det fiolin? Det var fiolin og piano, for mamma spilte piano, pappa spilte fiolin. Og du kunne ikke skuffe noen av dem? men det er jo veldig ofte sånn at man jeg synes at mens man er barn og ikke vet så mye ennå hva man vil, og har bare drømmer og ønsker, så synes jeg det er viktig å høre på foreldrene sine, at fordi foreldre er veldig flinke til å prøve ut ulike talenter hos barna, og så de fleste foreldre er smarte nok til å skjønne at ok, kanskje de ikke er så flinke i tennis eller i fotball, kanskje de skal prøve noe annet. Det er jo bare, og barn må jo bare si fra klart hva de har lyst til å gjøre. Så har man kommunikasjon og snakker med hverandre, så finner man fort ut av hva man liker å gjøre, annet enn å gjøre matte. Synes du det var gøy liksom helt fra starten? Og har det vært gøy hele veien? Har det alltid vært Og gøy? det var da man måtte høre på foreldrene sine. Jeg synes det var litt kjedelig. Jeg gråt litt av og til for meg selv mens jeg øvde på skalaer og Mozart og sånn, og jeg synes ikke det var så artig. Men etter noen år så skjønte jeg at jeg kan noe andre barn ikke kan. Akkurat som en som har spilt fotball i hagen sin fra han var 5, og når han er 10 år, så er han plutselig mye bedre i fotball enn alle de andre. Hvordan var det da å treffe andre barn som også hadde talent, og som kanskje spilte andre instrumenter? Fordi at det var jo mange som du gikk på Barrat Due,
Hva Ja, begynte du da? jeg begynte på altså Barratua er jo sånn musikkskole for spesielt interesserte, kan man si. De som øver ekstra mye. Men der starta jeg ikke før jeg var 12 år, eller noe sånt. Men allikevel, du er jo liten når du er 12 også, så møter Ja. du plutselig andre som spiller andre instrumenter, og som fant du Jeg fant andre et typer vennskap? veldig godt miljø på Barratua, da, fordi på barneskolen så opplevde jeg litt sånn mobbing. Og det er jo sånn ord som man må være litt forsiktig med, for det er ikke all mobbing er alvorlig mobbing. Det er noen som er født med visse skavanker som faktisk blir mobbet, og det er veldig, veldig trist. Og så er det noen som blir mobbet fordi de aldri dusjer, for eksempel. Og da kan man jo tenke sånn at de kan jo si at ingen forstår meg, men kanskje det er andre veien. Kanskje man kan dusje en gang i uka, ikke sant? Og så, og så blir man ikke mobba lenger. Men det finnes alvorlig mobbing, og så finnes det litt sånn ertemobbing. Fant jeg ut nå senere i livet, da. At barn som ikke skjønte at jeg ikke kunne spille TV-spill etter skolen, at jeg måtte øve 3-4 timer. De ville meg bare vel, egentlig. De lurte på egentlig bare om jeg kunne leke med dem, og så kunne jeg aldri det, og da erta de meg for det, da. Men jeg tok det egentlig litt med humor. Men det som var litt trist, da, er at vanligvis så finner jo fotballgutter finner jo hverandre på barneskolen, og korpsmusikere og sånn finner hverandre. Men jeg var jo ikke korpsmusiker. Jeg spilte jo ikke tuba og trompet og sånn som alle andre. Jeg spilte fiolin. Så jeg ble jo erta til og med av de som ble erta. Så det var ikke så Så da fant jeg plutselig hele miljøet mitt på Barratua, da, hvor man hadde likestilte. Det er det som er morsomt. Hvis man leter godt nok, så finner man alltid noen andre barn som liker akkurat det samme som du gjør. Ja. Du, Alexander Rybak, vi må høre den sangen som alle sitter og venter på, og så skal vi snakke mer etterpå både om hvordan det var å vinne med den, og vi skal høre deg spille live, og i det hele tatt. Men her kommer jo selvfølgelig den sangen jeg våkner til hver dag. Du våkner til hver dag? Nei, jeg gjør ikke det, men jeg må aldri glemme den. Jeg må aldri glemme den, for jeg må jo framføre den veldig ofte, og jeg synes det er veldig gøy. Kan jeg, mens vi spiller en sang, kan jeg prøve de trinnene til Frikar da? Ja, gjør det. Ja. På Lykke hodet til og med sånn. det. Vær så god. Jeg håper jeg er her når denne sangen er ferdig. Her kommer Fairytale. Det er en så fin sang. Er du lei av den, Alexander? Du som har hørt den så mange ganger, og spilt den så mange ganger. Man skal alltid være stolt av det man har gjort. Hvis man har samlet på basketkort, og så synes man ikke det er så spennende lenger, så man fremdeles være stolt over den perioden man har samlet på basketkort. Ja, nemlig. Så er det akkurat samme med Fairytale. Det er ikke nytt for meg lenger, men jeg er minst like stolt nå over den som jeg var for 3 år siden. Men hvordan ble den til? Skal jeg fortelle det jeg sier til alle avisene, eller sannheten? Jeg vil gjerne høre sannheten. Ja, for det er veldig mye kulere å si at det var på toppen av et fjell, og at da bare kom det i hodet på meg, og hele naturen åpnet seg. Det sier du til avisene. Det er jo det avisene vil høre. Eller det de skriver uansett hva jeg sier. Men jeg satt jo hjemme og skrev på kjøkkenet og fant på akkorder og visket ut mange melodier og visket ut toner og prøvde igjen, helt til jeg hadde den perfekte sangen. Men det ble inspirert av norsk natur og fjell og daler og jenter. Men titlen da? Ja. Titlen, hvor kom den fra? Fairytale? Jeg tror kanskje jeg kan si det her, for jeg tror ikke det er mange barn som hører på som sladrer. Så Ikke det var mange egentlig fordi jeg likte en Grand Prix-låt som var året før, som var Far Away in the Land of the Fairytales. Og da tenkte jeg at det var dumt at den ikke vant, for den hadde så fin tekst. Da får jeg lage min egen Din egen Fairytale. Men så ville jeg ikke, altså Fairytale er eventyr, ikke sant? Og jeg ville ikke
ha et eventyr om at det var en gang et troll med trær på nesa. Fordi det ville ikke Europa forstått, og kanskje ikke stemt på meg. Så da fortalte jeg heller om et eventyr om en gutt og en jente som likte hverandre. Ja. Og at gutten likte jenta litt mer enn jenta likte gutten. Og så... Jeg spør om det med titelen, fordi at det er jo slående at når du først lager en sang som heter Eventyr, så blir resultatet et kjempestort eventyr. Ja. For deg, og for Norge. Altså, det fikk jo så store bokstaver. Det ble et eventyr, synes du ikke det? Jo. Det er mamma pleier å si at suksess ligger der ute for alle som bare har lyst til å ta den. Ja. Og det var litt sånn at er man uredd, og jeg var virkelig uredd på den tiden. Ja, visst. Det var det er stor fallhøyde. Hadde jeg kommet på siste plass og sånn, hadde ikke det vært så gøy for meg. Nei. Når jeg hadde øvd så mye på den sangen. Ja. Det er bare Jahn Teigen som klarer å gjøre det bra. Det skulle til å si det. Men det var bare sånn det skjedde, at jeg var helt uredd og var helt sikker på at folk kom til å like den. Enten jeg vant eller ikke, så ville jeg føle meg som en vinner med en sånn sang. Og da meldte jeg meg på, og resten er historie. Og jeg ville aldri klart å gjøre det igjen, for nå har jeg blitt voksen, nå har jeg blitt erfaren, og nå tenker jeg på alt som kan skje, og overveier ting, og jeg har et helt lag rundt meg nå, vi drøfter, og vi er byråkrater, og vi veier opp og ned hva som bør gjøres. Så du har gått fra å være fullstendig uredd til å bli kjemperedd? Ja, nå driver jeg veier opp og ned og... Ja. Tenke for imot det. Ja. Men det er også gøy. Det har sin sjarm, det også. Men jeg er veldig fornøyd med at jeg viste meg og liksom debuterte som fiolinist og sanger for hele Europa mens jeg ennå var ungdom, og ikke 20-åring. Selv om jeg var 22 år da, så følte jeg meg mer som 14. Men du, Alexander, jeg og Nissa og antagelig alle som hører på radioen, vi kommer aldri til å vinne Melodi Grand Prix. Men det er ikke Kan sikkert. du klare å beskrive den følelsen, hvordan det var? Hva var det? Liksom, ta oss med den dagen. Oi. Både å stå der og ha, liksom, hvordan er det å fremføre låta di, hvordan er den følelsen uka før når dere øver, og liksom etterpå og alt sammen? Det er veldig overveldende. Man blir jo sett. Ja. Og jeg tror at det er det alle mennesker vil, først og fremst. Ikke sant? Og man går på gata, og man håper bare... Man håper nesten ikke engang på at folk skal like deg. Man vil bare at noen skal gå fra andre enden på gata og bare se deg. Og sånn, jeg tror sånn har alle det. Alle vi har et lite ego i oss. Vi er selvstendige mennesker og er ganske selvsentrerte. Og det er deilig, fordi det er sånn vi kommer oss videre. Men å dele noe med andre og bli sett, det er kjempedeilig. Å vinne en sånn konkurranse foran mange TV-seere, så er man helt sikret på å bli sett. Ja. Så det er veldig sånn, og hvis man tenker at nå begynner det, nå kommer det bare til å bli større og større og større og større, da kan det bli farlig. Men slik jeg tenkte da, jeg tenkte med en gang at ok, det her er det største som noen gang kommer til å skje meg, og dette kommer jeg til å nyte i mange år fremover, minnene av dette her. Og det er det jeg gjør nå. Nå lager jeg klassisk musikk, jeg turnerer med orkestre og reiser rundt i hele verden, men jeg kommer aldri til å synge for 130 millioner mennesker igjen. Men det skal du ikke si for sikkert. Men jeg er nesten litt glad for det. Du har blitt litt eldre, men du er ikke så mye eldre, skal jeg si deg. Men jeg er nesten litt glad for at nå jobber jeg mer lokalt. En konsert i Serbia, en konsert i London, en konsert i Bergen. Og det er sånn jeg liker det, å fordype meg inn i hver enkelt kultur. Wow, ja. For nå Eurovision, altså Melodi Grand Prix, var litt mer sånn, ok, jeg er på denne scenen, alle sammen kom til meg og skru på den kanalen og hør på meg. Mens nå er det mye mer, hvilket land bor du i? Jeg har veldig lyst til å spille for deg, der du er. Ja. Nå er det litt mer sånn. Det er syndromet. Ja. De reiser også rundt, og akkurat der hvor folk bor. Du, Alexander, jeg har jo veldig lyst at vi skal få høre noe her oppe på Hoppstudio også. Ja, vi må legge litt musikalsk. Går det an å ønske seg en sang? Jeg ble veldig glad da jeg
skjønte at jeg skulle på dette programmet, fordi jeg liker veldig godt de som hører på, og de skjønner seg på en ekte Torbjørn Egner-sang, tror jeg. Alle barna, Ja. ja. Så, og jeg har jo gjort en Egner-sang med en fantastisk gruppe som heter Superbarna. Og jeg har ikke de med meg i dag, men da får du være Superbarna med ditt piano. Hvis du deler meg opp i fem, så... Så tar vi noen vers fra Dyrene i Afrika, som er min yndlingssang av Torbjørn Egner. Og da må alle dere som hører på synge med, og klappe og synge og danse. Da skal... Veldig kult. Da rigger Alexander seg til, og så kommer Dyrene i Afrika. Ok, skal vi se. Da har vi noe sånt som det er. Hvis barna kan synge med, da. Det er gøy. Mens jeg spiller, så synger de andre med. Det er ei lita dyrevise som du nå får høre, om dyrene i Afrika og alt de har å gjøre. Å ja, ha-ha, å ja, ha-ha, om dyrene i Afrika og alt de har å gjøre. Høyt opp i trærne vokser kokosnøtter og bananer, og der bor mange fornemme og fine bavianer. Å ja, ha-ha, å ja, ha-ha, der bor mange fornemme og fine bavianer. Trærne sitter fuglene og synger hele dagen, og flodhesten slår tromme ved å dunke seg på magen. Å ja, ha-ha, å ja, ha-ha, flodhesten slår tromme ved å dunke seg på magen. Store krokodillen fikk så dårlig her om dagen. En gang til, vi prøver en gang til. Den store krokodillen var så dårlig her om dagen. Den hadde spist en apekatt og fått så vondt i magen. Oi, ha-ha, au, den hadde spist en apekatt og fått så vondt i magen. Au, stakkars krokodille. Stakkar. Den store krokodillen måtte doktoren operere, og ennå er det mange vers, men vi kan ikke flere. Å ja, ha-ha, å ja, ha-ha, og ennå er det mange vers, men vi kan ikke flere. Å ja, ha-ha, å ja, ha-ha, og ennå er det mange vers, men jeg kan ikke flere. Men det kan kanskje dere. Kanskje. Ok. Hurra. Så gøy! Du har ikke glemt dine gamle barnesanger. Nei. Det hører vi på i Hviterussland ofte. Ja? Hva gjør dere for noe? Å ja, du var barn i Hviterussland. Ja, jeg er jo ikke født her, vet du. Nei. Hvor gammel var du da du kom hit? 5 år. 5 og et halvt. VG sier 4, Dagbladet sier 6. Ja. Så da tenker jeg at det er 5. Og sannheten er 5. Ja. Hva husker du noe fra barndom i Hviterussland? Ja, mye disiplin, da, som det heter. Veldig strengt. Er det strengere enn i Norge? Ja, altså barnehagen, da er det ikke snakk om noe brødskiver i hagen og sånn. Da lærer man alfabetet og synger 10 sanger hver dag, og skal ha lekser og sånn. Det er helt annen kultur, ja. Oi. På 4-årsalderen så kan alle skrive. Er det sant? Og da er det løkkeskrift. Så husker du noe vi fra er noen små roboter da vi er 5 år. Hva var ditt første møte med Norge? Hva husker du derfra? En limousin. Det husker jeg. Pappa kom jo til Norge 2 år før oss, og sparte opp penger til at vi kunne flytte sammen med han. Og jeg husker at han sparte opp til en limousin som skulle hente oss på toget på Oslo S. Det var gøy. Det er en sånn veldig stor bil, ikke sant? Ja, lang bil. Så det var veldig søtt av pappa, synes jeg. Men kan du en barnesang fra Hviterussland? Tja, jeg vet ikke om så mange ville forstått det, men... Nei, men det er gøy å høre et nytt annet språk, og andre toner. Ja, jeg får bare hente fiolinen igjen. Ja, hent fiolinen.
Den er litt trist da. Alle sanger i Russland er veldig triste. alle. Det er sånn som mamma som sang vågesang til meg hver natt, ikke sant? Og så gråt vi og gråt hele tiden sånn. Du gråt deg i søvn. Ja. Det var så trist. Ok, men her kommer et vers av en sang da. Старый клен, старый клен стучит в стекло, приглашая нас с тобою на прогулку. Отчего мне так светло от того, что ты идешь по переулку? Отчего мне так светло от того, что ты идешь по переулку? Det var nok mange som skjønte. Så for det første er det jo et veldig, veldig fremmedartet språk for oss, selvfølgelig. Ja, men jeg merker at jeg får litt mørkere stemme når jeg synger det. Det var ikke, altså i Dyrene i Afrika, der ble jeg mye mer smilende og sånn, mens her kommer den russiske tungsinnet. Oi! Ikke sant? Men i tillegg til det så spilte du satt jo med fiolinen din på, men du holdt den som en gitar, og du spilte på fiolinen som en gitar. Ja, jeg har alltid tenkt at det som føles naturlig for nettopp deg, det må man prøve ut. Og hvis det er veldig gøy, så øver man på det, helt til man blir flink på det. Og for meg har det alltid vært gøy å kunne spille som fiolingitar, da, som jeg kaller det. Fiolingitar? Ja. Så det er veldig gøy, ikke sant? Det er et veldig godt sjekketriks. Så trenger man å drasse med seg en helt stor gitar. Nettopp. Men på den annen side, jeg er sikker på at den fiolinen din, den koster litt over, i hvert fall over 100 kroner. Ja. Det er ikke en av de aller dyreste. Jeg kan røpe at de dyreste fiolinene koster ca. 30-40 millioner. Kroner? Ja. 30-40 millioner kroner? Ja, men det er litt sånn Gucci-veske, ikke sant? Det er mer merke. Det er Stradivarius og sånn. Man kan tenke, er det verdt 30 millioner kroner? Men det er nok, det er stor forskjell på en fiolin for 500 kroner og 100 000 kroner, det er det. Ja. Det er nesten ikke noe forskjell på en for 100 000 og 30 millioner. Nå ble det masse tall. Jo, men vi skjønner det. Du trenger ikke akkurat å gå for det aller, aller dyreste. Du skal gå for det som du synes er fint selv, og som du kan, et instrument som du kan bli venner med. Ja, det er veldig viktig. Man skal kose seg med det man har kjøpt. Ja. Alexander Rybak, du sa jo noe om hvor tidlig du begynte å spille fiolin og piano. Når begynte du å lage sanger da? Jeg tror jeg nynna en eller annen sang mens jeg hadde feber, da jeg var 3 år eller sånt, som pappa skrev ned på ark. Og da har jeg på en måte laget den sangen da. Men det var jo min melodi da, og så kom pappa og kom med noen sånne akkorder til det, og det ble kjempefint. Det var en av de beste sangene jeg har laget. Husker du den? Nei. Jeg husker at det handlet om trær. Okay. Man drømmer om så rare ting når man har feber. Så det var sånne svære trær eller noe sånt. Men bortsett fra i feberfantasiens verden da? Jeg har jo alltid skrevet melodier for fiolin og sånt. Men en sang som er framført for et stort publikum. Den første sangen var egentlig noe jeg skrev for en konkurranse som het Kjempesjansen, som jeg var med i for 6 år siden. Og det var jo en kjempestor konkurranse i Norge, på høyde med Idol og X-Factor og alt det der. Og da vant jeg, faktisk. Det var veldig artig. Det er veldig morsomt, fordi det er mange som sier at jeg har det største jeg har oppnådd, eller det eneste jeg har oppnådd av konkurranser er Melodi Grand Prix, men det er det ikke. Jeg glemmer det nesten selv, men jeg var jo med på Kjempesjansen, og da vant jeg med en sang jeg har skrevet selv. Ja. Og det var den første sangen jeg skrev. Akkurat. Og da tenkte jeg at jeg vil vinne flere konkurranser, og så skrev jeg Fairytale. Smart. Veldig smart. Du, kan vi høre litt mer av fiolinspillingen din nå, eller? Ja. Skal vi se.
Nå er det bort å hente fiolinen i kassa. Det er viktig å legge fiolinen på plass etter at man har brukt den. I det hele tatt så skal man ta vare på musikkinstrumenter. Det er viktig for barn å vite. Ja. At, selv om de ikke er så dyre engang, så skal man, for musikkinstrumenter er litt hellige, de. Ja, ikke en bratsj, som vi sier på Brattue. Nå får du så mange uvenner som spiller bratsj. Det er ingen som spiller bratsj før de er 19 år, faktisk. Og det er ikke det som er målgruppen her. Hva skal du spille for oss, Alexander? Det er Michael Jackson, som er mitt store forbilde, og har alltid vært det helt siden jeg var 3 år, eller sånt. Og så hvis man har et forbilde, og hvis man spiller et instrument, så kan man alltid finne en eller annen sang som passer for det instrumentet du spiller. Kult. Hvis ikke er bratsj, da. Ja, fordi at det er vel ikke akkurat fiolin når vi tenker på Michael Jackson, så tenker vi ikke først og fremst på fiolin. Men du klarer å tenke at det passer jo fint. Det er det jeg har. Ja. Kult. Ja. Vi er klare. Ok, skal vi se. Kose seg i de sene nattetimer, ikke sant? Wow. Det var Alexander Rybak som spilte Michael Jackson på fiolin. Tøft. Det var gøy. Det var kult å høre på, og det var så kult å se på. Å nei. No. Men tenk å få til det på fiolin. Det er jo helt utrolig, nesten vi må si det en gang til, at han spilte faktisk på fiolinen sin. Ja, men det er morsomt at dere likte det. Jeg har jo mange prosjekter, mange ting jeg har lyst til å gjøre etter å ha vunnet Grand Prix. Hva da? Jeg spiller klassiske konserter, jeg drar rundt og har store utendørskonserter for skrikende jenter rundt om i Europa, ikke sant? Det er veldig gøy. Nå hadde jeg en konsert i Romania foran 8000. Oi. Det var sikkert noen gutter der også. Men flest jenter. Men så har jeg funnet på et eget prosjekt som jeg har gjort de siste 2 årene, og det er å reise rundt forskjellige musikkskoler. Jeg har arrangert sangene mine og noen andre popsanger som jeg liker for orkester, rett og slett. Ja, og for strykeorkester. Ja, men også noen korps og kor og sånn, hvis de vil det, hvis det er noen som vil hive seg på. Det jeg gjør er at jeg kommer 3-4 dager før konserten og øver med barna. Så jeg er på en måte som en sånn slags kursleder og dirigent først, og så det siste dagen så kommer bandet mitt og pianisten min og alt det, og så har vi en helaftenskonsert med alle barna som sitter på scenen hele tiden. Wow. Og det er kjempegøy for de som spiller instrument, og veldig gøy for foreldrene, og litt smart for meg, fordi da halvparten av salen blir allerede fylt opp av foreldre. Og besteforeldre. Og venner og sånn, men så er det en veldig artig konsertopplevelse for de som kommer, fordi da får de se hvor fett det kan høres ut med et orkester som vanligvis spiller klassisk, men plutselig spiller popmusikk. Og da er det med trommer og effekter og sånn som jeg gjør på vanlige konserter. Men det er ikke bare kick for deg og for de i orkestret og for de i salen, men det må jo være like morsomt for dine profesjonelle musikere som er med, å oppleve noe sånt nå. For en stor opplevelse å sitte med et orkester fullt av barn som er kjempetent og ivrige og wow! Men jeg vet at du holder på med sommershow, Alexander? Ja. Det er en annen ting som er veldig viktig for meg, og det er humoren. Jeg synes at musikk og humor veldig ofte henger sammen. Særlig i veldig triste teateroppsetninger og sånn, og musikaler,
så synes jeg det er viktig med 1 eller 2 humorsanger som minner på at verden er vakker. Og i sommer har vi et show med Didrik og Bettan. Ja. Didrik er jo min beste venn, jeg ser veldig godt opp til han. Didrik Solli Tangen. Didrik Solli Tangen, som også vant Grand Prix. Og Bettan Elisabeth Bettan er rett og slett Elisabeth Andreasen. Hun har fått karrieren min så mye mer allsidig. På grunn av henne så får jeg mange flere konserter her i Norge, og Sverige da, ikke minst. Og så er hun supermusikal. Musikalsk. Ja, hun er og så veldig har hun musikalsk. vunnet Melodi Grand Prix. Så jeg er så heldig, og det har blitt en publikumssuksess da. Dette showet vårt, mye på grunn av Bettan da. Ok, det er mest på grunn av meg. Kan i hvert fall ikke være på grunn av Didrik. Og dere er bestevenner, ja. Jeg skjønner, ja. Hvor er det, Alexander? Og det er i Tønsberg. I Tønsberg. Og det er ganske fort. Det er nå i juli, det. Ja, det er hele juli. Og så er det en veldig morsom pakke for hele familien. Så jeg håper at mange av de som hører på, alle de som hører på, kommer. Om vi har plass. Så bra. Alexander Rybak, tusen takk for besøket her i Opp og Hopp. Fantastisk Veldig hyggelig å ha deg som gjest. Ja, fortsatt god sommer. Ja, det trenger vi alle mann. Ja, vi gjør det. Det er veldig deilig å være her i Norge når vi har overlevd vinteren. Så er det deilig å være her om sommeren også. Måtte sola skinne på alle. Opp og hopp. Opp og hopp og god sommer til deg.